Hei, jeg heter Christian Seltun. Jeg er ny teatersjef ved Nationaltheatret fra januar 2021. Jeg har gledet meg veldig til endelig å kunne legge frem et program som jeg har planlagt lenge. Vi begynner her på hovedscenen allerede i januar med Hamlet, William Shakespeare, i regi av Johannes Holmendal. Så fortsetter vi med noe så helt spesielt som en dobbelttekst av Bjørnstjerne Bjørnson. Det er fryktelig sjelden og veldig lenge siden at vi har spilt Bjørnstjerne Bjørnson ved Nationaltheatret. Det skal vi gjøre her på hovedscenen. Det er stykkene Over evne 1 og Over evne 2 som vi setter dem sammen til en helaftens forestilling. Det er to lange stykker, men vi har fått en veldig flink regissør fra Slovenia, Tomi Janesic, til å bearbeide det materialet for oss, og det tror vi kan bli ordentlig, ordentlig bra. Og endelig har vi en siste premiere her i vår på hovedscenen, som er full spredning av Nina Lykke, en bok mange kjenner til, i regi og bearbeidelse og dramatisering av Tyra Tønnesen. Nå står vi utenfor amfiscenen. Her skal vi ha to premierer til våren. Først ut er en dramatisering av Naja Maria Aidts bok «Har døden tatt noe fra deg, så gi det tilbake». Regi Kjersti Haugen. På scenen møter vi Trine Wiggen. Så har vi en veldig sen premiere her på amfiscenen, helt på tampen av sesongen. Den skulle egentlig ha vært i januar, men på grunn av korona og fordi at regissøren er tysk, nemlig Marius von Meinberg, så har vi vært nødt til å utsette det litt. Marius von Meinberg er kjent som dramatiker, men er også en meget dyktig regissør. Og han kommer hit for å sette i scene sitt eget stykke, et stykke plastikk. Hva skal vi kalle det? Satirisk tysk komedie, i hvert fall veldig, veldig morsomt, og det blir i juni. Ja, nå står vi i trappen utenfor malersalen. Her skal vi ha en veldig fin premiere rett over jul. En tekst av Ibsen Award-vinner Taylor Mack. Den heter Hen, altså denne sammenskrivningen av han og hun. Regi blir ved Katrine Telle, og i en av rollene møter vi Ellen Horn. Står vi utenfor Kanonhallen. Inni her er det en kjempetøff, svær industrihall. Den er vi leid, fordi vi, som mange vet, skal rehabilitere teatret på Johanne Dybwads plass. Så skal vi spille teater her oppe. Vi er på Løren. Et litt stykke ut av sentrum, men det er lett å komme seg hit med T-bane og andre muligheter finnes det også. Det blir nok ikke før i 2022 at vi begynner med program her oppe for ordentlig, men vi tjuvstarter allerede i februar, mars, tidlig mars. Skal vi ha en premiere her oppe på en tekst av Fredrik Høyer. Mange vil huske Grønlandsutdraen, som Mattis Herman Nyqvist hadde regi på. Nå er de i gang med et nytt samarbeid. Det har fått den fantastiske titelen Jord opp himmelesang, og det har premiere her tidlig i mars. Det er noe jeg anbefaler alle å få med seg. Vi har litt færre premierer i 2021 enn det som er vanlig, og det skyldes naturlig nok korona. Den er med oss videre inn i 2021, men vi håper at den etter hvert slipper taket, sånn at vi kan si velkommen til langt flere enn det vi kan nå på begynnelsen av året. Når det er sagt, de plassene vi har å selge, de er veldig trygge. Det er trygt å gå i teater, og vi ønsker alle velkommen.